so nice. They're really bones and stuff like that. Hello. Beautiful. Beautiful place. Oui, wow. So nice. Exit glass windows around this. That's what people get why they want. But the big work is that all the walls. Beautiful. Are made, look how nice. Di ba maganda na maayon ang view. At least nakakuwanta diri di ba nindo. Sayang. So, ito ang bubble house. Pero det är ju kasso som han stöter emot. Så tajbort så har ni ett sånt med stålskelett som är liksom som man pusser som han pusser ja. Hey, so nice. Men där you just think you live out this? It's closed, so you say it's open, but not in July and August? No, not in July and August. Oh, nobody told me that. I saw it this morning. So when the July, August is when the tourists are here. Mm-hmm. Arlene! Busy si Arlene. Ari di Reggie kini hendut ang usan ini hendut wool mangka. Di rin na lang mi sa ano. Wa iku di Reggie kono. Samsung. Den hadde samme alder som alle bilene våre. BMW Tangelita er 2005, Audien er 2006, Bentley er 2007. Men det er salting i Norge. Ja, ja. Og Citroengen er 1951. Det er ingen som kan... 73 år, 72 år. Nei, så jeg har sagt til henne at hun må etter ferien så må hun ta en sånn understellsbehandling på den da. For det...
om ikke det ruster utvendig, så ruster det innvendig. Så det altså jeg husker i gamle dager, så hadde du sånn tekturbehandling, du bare har hørt, og så sprøyta du tektur inn I profilene. To go up again. But hopefully we take left at the right. Yeah, I'm coming. But it says we will not. Den hadde samme alder som alle bilene våre. BMW-en Tangelita 2005. Ja. Audien 2006. Bentley'en 2007. Den salting I Norge. Ja, ja. Og Citroën'en 1951. Det ingen som kan... Ja. 73 år, 72 Citroën, år. Ja. Nei, så jeg har sagt til henne at hun må, etter ferien så må hun ta en sånn understellsbehandling på den. Da. For det, om ikke det ruster utvendig, så ruster det innvendig. Så det altså jeg husker I gamle dager, så hadde du sånn tekturbehandling, du bare har hørt, og så sprøyta du tektur inn I profilene. Den hadde samme alder som alle bilene våre. BMW-en Tangelita 2005. Ja. Audien 2006. Bentley'en 2007. Den salting I Norge. Ja, ja. Og Citroën'en 1951. Det ingen som kan... Ja. 73 år, 72 Citroën, år. Ja. Nei, så jeg har sagt til henne at hun må, etter ferien så må hun ta en sånn understellsbehandling på den. Da. For det, om ikke det ruster utvendig, så ruster det innvendig. Så det altså jeg husker I gamle dager, så hadde du sånn tekturbehandling, du bare har hørt, og så sprøyta du tektur inn I profilene. Ja, bare, just. This to me is too far down. Ja. Too far, this one, I think. C'est un architecte très connu qui avait fait ces bulles. Il y en a d'autres. Lynn, look. Because this is so much lower than our car, isn't it? So, Domain Miramar L'Estérel. Hotel La Tour de
Wow. Hello, Arlene. Nice, Lynn. Very, very nice ambiance. Ambiance. At least nakakuang kita nindot ay sige mo Sigmund. May cheater sila din ha for 500 persons. Pero dili karon. Wala ni pero nindot sila na as like an. Pwede na ko sa karere. Di na ko makaali nimo. Dili okay ra. Okay ra din. Uy, sayang ang kan. Look, ilang gani pulo oh, nindot po din ha, di ba? Naayo ilang kuan. So nindot. Ang akong amiga nga guwapa di nag-video sad. Ay, kanindot. Very nice. So nice. Super nice. Oh, naa ang mga kuan cruise ship.